startet på 1940. Oi, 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 her blir det gå fort. Her er mål, får lese av brikken her, får lese av brikken her. Oi, oi, det må være dødt og frykt med å lese av begge nå. Ja, det gjorde det faktisk. John Osmoen har fått 1947, Alan Cherry har fått 1948, men det så veldig likt ut. Vi har det med på film. Forhåpentligvis hadde vi det inne på deg. Det burde ha kommet inn på filmen. Hva så du som, dødt løp? Det så it looked like that run. Fantastisk. Det var planlagt. Nei, nei. Jeg vet ikke om dere selv klarte å skille dere. Nei, det har jeg ikke energi til. Nei, det så fryktelig ut. Lese av brikken der, lese av brikken der, ja. Du må heller fortelle meg å ta den første. Merke på den, ikke den andre. Ja, bra. Ja, var det forvirrende den tars og blad? Nei, den de to tenkte, der borte. Først ett til høyre, og så kommer det bak igjen, så jeg trodde jeg skulle løpe zigzag. Hadde ikke noe å si, men. Ja, det var to stykker liksom bak hverandre. Det var veldig forvirrende. Nei, men du kan bare sprinte bort der og ta bort. Ja. Nei, men vi får se om det går bra her. Jeg tenkte, nå er jeg helt student. Og det var veldig dødt løp, og to sekunder etter løpegården. Og lese av brikken, og lese av brikken, Daria. Ja. Mathias Moen, 21-12. Ja, da bare kom opp. Lese av brikken, Daria. Ja. Bare sveipen over der, ja. Det var Kristoffer og... Og så på 21-28, og så var det Rune Gjelle for det på 21-19. Det blir så forskjellig med hvor mye er det. Ja, nå er vi jo å ta bort den. Ja, herlig. Nå er det bra sluttbødre. Det er litt mange veier der, så vi har opplevd litt nye forskjellige løpinger bort på der. Så. Hva var rekordet? Jeg tror jeg er 1945 av Gramstad. Disse to gutta her var kastet seg over målet på 1947, tror jeg vi må gjøre. Var vi to sekunder bak rekorden? Jeg mener det er 1945 Gramstad har. Jeg tror det er 32. 32 er det så langt ned? Og da har han har kanskje en tid til. Jeg så resultatliste hvor Sundby hadde 32 og Gramstad hadde 34, tror jeg. Ok, da er det flere. Lese av brikken der, ja. Der! Yes. Det var Rikke Hovind, 22-26. Og så må få levert inn brikke i den sorte sekken. Få levert inn brikke i sorte sekken. Og få lese av brikken på plata der, ja. Der, ja. Magnus Venjusen, 22-43. Glimre. Få levert brikken til... Lese av brikken der, ja. Den er god. Ole Vegard Lundestad, 22-50. Og brikke leveres til Stein med sorte sekken. Da har vi tre neste bare mot mål. Mål er her nede. Lisa Brikken er nede. Hei, hei, hei! Lisa Brikken er jo. Å, der ja. Og der ja, Andreas Landa, 23-18, Mathias Holsven, 23-19, Ole Jakob Følling, 23-21. Har jeg lest av brikker? Vet du om jeg gjorde det? Ja, dere hadde to, Alan Cherry og Jon Osmoen. Ja, ja. 47-48 kom det, så det kom jo dere henne at dere stod litt av forskjellig i starten. Ja, det blir ikke lett helt hvem vi skal gi gavekortene her til vinnerne med. Lese av deg, ja. Fikk du lese av deg? Fikk du lese av deg? Ja, det så ut som jeg hadde gått inn og slutt det 49. Yes. Og for lese av brikken, lese av brikken, nei. Og neste mann, ja, lese av brikken, nei, lese av deg. Er det noen lyd, eller? Olav Holden, Ivar Hesberg i Indreby, er det noen som ikke har fått lese av? Nei, jeg har ikke brikket, men jeg tar tida bak den. Ok, send oss til da. Send oss til på e-post. Og da har vi første kvinne på vei mot mål, Julie Larsen fra Sarpsborg. Julie Larsen som vant for kvinner i fjor.
Og Lesa brikker på plata der. Takk for at du ja, Sigurd Eggen 24.42 og Julie Larsen på 24.45. Herlig. Hva er det? 24.10. Ja, det var bra. Det var herlig. Det var tungt. Da det 1000 kroner til beste kvinne. Gratulerer. Da har vi neste kvinne på vei mot mål. Få leste av brikken på platta der. Det var Mali Holsven, 25-24. Og fikk du leste av brikken? Det er platta der. Han er også fort opp igjen, så vi får leste av der, ja. Da var det Ia Flotten på 25-38, før det er Hans Kristian Felix 25-36. Og Lesa Brink på platta der, ja. Til Garil Dykkesten, 25-46. Brikkene leveres til Stein, som har skjort Porsche. Lesa Brinken på platta. Hei, hei, hei! Lesa Brinken der. Ja, Bjørnar Hornes, 26-03. Og Lesa Brikken, hei! Hei, jeg måler gang, hei, jeg måler gang! Lesa Brikken, da, ja! Fyre og Langegård Gården Hol, 26-18, og fikk du Lesa deg? Jeg leder gruppetto. Ja, gruppetto. Lesa Brikken på platta der nede. Kristine Fjellbo, 26-33. Og Lesa på platta der. Maren Haversa, 26-39. Og Halvorstein Solt, 26-44. Kom igjen, Jonas! Og Lesa der, ja. Og Lesa der, ja. Mai Watson, 26-58. Jonas Hoelsen, 26-53. Ingrid Bjergis, 27-0. Og ukjent løper, 23-03. Og Aline Jaren, 27-07. Mari Orion, 27-10. Fortsett oppover der, og få lest av, få levert brikken. Ingrid Skogre, 27-13. Og brikken skal lese av der nede. Ja, målet her, målet her! Løpplåten er blitt helt ned i min fart. Karine Flogge, Ulleberg, 27-31, og Håkon Holm, Vista, 27-30. Ja, få lest av brikken her. Målgang her. Hei, hei! Solveig Sørdal, 27-45. Brikkene leveres til Stein. Og så er det kanskje hovedfeltet som kommer her, i hvert fall et godt sammenfelt. Få lest av brikken på platta der. Der ja, der går. Fortsatt over, lest av brikken der ja. Og der ja, og der ja. Det var ukjent løp i 28.04, Karin Hammersson, Eilgås, 28.07, Paul Brannvold, 28.07, Sønne Valmo, 28.08. Og videre frem her! Hei, hei, hei! Lesa Brikken der! Og Lesa Brikken der! Her har vi Sara Ren, 28.23, og Kristen Ren, 28.25. Ja, kom igjen! Hei, Vold! Hei, Vold! Hei, Vold! Hei, hei, hei! Det er jo så godt! Kjønner på 28.40, det var Morgan Adolfsson. Får levert brikken til Stein. Så er det snop over fjellet der borte. Oi, hei, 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 hei! Les av brikken der. Lars Brødemond, Breivik, 29.07. Jeg kan ta den. Her er Stein. Ny løp på vei mot mål. Målet her borte, målet her borte. Rett frem hit. Lesa brikken på platten her.
Jeg visste ikke noe jeg... Neste gang Mina Vågan på 29.40. Velkommen i mål. Nå skal vi ta brikken. Vi kommer til å trekke tre gavekort av 500 kroner når alle løperne i mål. Og så må vi se litt på hvem av herrene som var først. Det smakte start av dødt løp. Har vi Osmoen og Alan Cherry? Lisa Brikke på platten her. Da har vi Glenn Solvang i mål på 30-28. Da tar Brikkene. Ja, på denne siden av bånden, på denne siden av bånden. Hoi, hoi, hoi. Lese av brikken her. Hei, hei! Takk. Og der, har vi sett, da hadde vi Espen Gullensen, 30-57. Fikk du lese av brikken? Da har jeg lese av brikken. Hvor da? Bare få lese av der nede. Takk skal du ha. Hei, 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 kom igjen! Ja, da har vi Stian Fossum, 31-11. Og få lese av brikken på platten her. Velkommen! Og der, ja! Gratulerer med personlig rekord på lørdag. Og gratulerer med. Takk. Jeg er glad for at du ikke spredde noe greier, for det var liksom ikke, vi holdt det skjult og beskjed så lenge. Men, ja, vi ser. Ha det bra. Ja, jeg var ganske trekkferdig. Det har vært vanskelig å holde skjult. Akkurat på dagen så var det jo ekstra deilig. Og for neste av brikken der, ja. Ja, den er Karianne Amund Dahl-Lundborg. Takk, takk. Hei, Stein. Har vi Osmoen og Cherry her? De to raske gutta som knivet om sæl og som kastet seg over mål. Og takker dem. Hæ? Ja, som en sånn første forsendelse, ja. Hæ? Ja, det gjør vi. Det så ut som dødt løp. Ja, gruppebilde også, de tre. Og igjen, målet her, målet her. Lisa Brikke på plata der. Yes, det var Konstanze Holm. 33.06. Lever brikken til Stein. Yes, for meg så så det ut som det var dødt løp, selv om det ga utgangspunkt. Det kan ha vært akkurat når det startet. Det er jo 1000 kroner gavekort til vinneren, så det ikke noe annet. Hei, Elisabeth! Hei, Elisabeth! Herlig, supergrønt. Ja, det er sammen ikke lager opp! Yes! Kom med mamma! Hei, mamma! 33-31. Jeg ser på! Målgang, målgang, hei! Hei, hei, hei! Rett frem, Mario! Bare kosta på! Hei! Lese av brikken på platten der. Elisabeth Hohelsberg, 3.48. Da er familien samlet og går etter bra. Julie, det klarer ikke å se et stjerneblikk. Lese av brikken der, ja. Kjenner du deg den da? Lena Ingevetsen, 3.43. Vi skal trekke tre gavekort av 500 kroner blant alle deltakerne og noen alle i mål. Så er det litt grann snop igjen der fortsatt, håper jeg nå. Da har vi Beck på vei mot mål for Lisa Bryggen. Der ja, perfekt. Nå skjer han Beck, 34-22. Hva var det gjort? Ja. Og det fikk jeg selvfølgelig ikke brukt, det gikk jo i 3 måneder etterpå.
Kan vi høre hos noen av de kompisene? Ja. Det er bra jobba, hjelp opp der, siste! Det må høre med dem om oss. Hei! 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 Hva er det som har laget? Jeg får bare spørre selv da. Ja, det må du gjøre. Det er for det står på kort hvor lenge det varer. Og så utover det kan ikke vi gjøre noe liksom. Yes. Takk for det, takk for det. Hva var navnet igjen? Det var Denusen. Du forteller nå altså. Men da må du bare bli med oss, for da blir det altså veldig gitt. Nei, det tar ikke vi folk. Tenk om det er for langt opp på det. Det var 3.20 og 21. Du, ja, da husker du bedre meg. Jeg klarer ikke sånn. Jeg må jobbe, jobbe, jobbe. Bare litt hele tiden. Nei, å Gud. Det er så bra. Det må leveres til Stein. Brikkene skal brukes allerede i morgen til neste evenemang med Sandhavn Metros. Og da er det vi har jobbet på en historisk dag. Vi har hatt tørt i løypa her før, men dette er jo da helt som et tørreste og varmeste på mellomfond. Så har vi en stikk vi har fått levet. Vi løper. Vi løper. Da er det neste visste vi om å tørte å løpe over. Deilig, deilig, elektronisk. Og så andre gjorde det, ja, det er deilig, deilig, elektronisk. For ikke sant, du ser og du lurer på hvor langt ned du går. Ikke forløpig. Du blir sittende fast. Ja, og så sitter du ganske langt. Kom igjen, det er bra jobba du! Målet her, det er jo selveste mannen med den fine e-postadressen. Vi skal ikke røpe mer. Lese av brikken der, ja. Der nede, ja. Fikk du til det? Nei, det er mye spennende her. 82. Godt jobba. Takk for det, takk for det. For en gang skyld har jeg faktisk lyst. For en gang skyld, Stian, så har jeg faktisk lyst til å bli tatt bilde her oppe i hånden. Etter lørdagens lille evenemang. Men har vi, Gunnar, hvor mange hadde du foran deg? Foran hadde jeg 200. Nei, så mange var det ikke. Bak er det ikke så mange. Var ikke så mange bak? Noen? Noen? Vi minner om at de som går ned fra målstedet nå ikke er med i trekningen av gavekort fra løpelabet. I en eldre i hvert fall. Det er fint godt. Kom dere ned, kom dere ned. Jeg skal gå og heie på dem. Ja, vi opplevde dødt løp i dag. Elektronikken ville ha det til at det var en vinner, men for oss så det definitivt ut som dødt løp. Og vinnertid på 19.47, det er vel bare Granstad som har løpt i Oske. Julie Larsen tok hjem titlen igjen for kvinnene, og ellers mange fine topptider blant kvinner, så har vi neste løp på vei mot mål. Det er Beck, vinneren av 6. klassen i Gressmålen opp for ikke lang tid siden. Kom igjen, kom igjen! Kom igjen, Peder! Kom igjen! Målet er her! Alle som har sett Australisk fotball vet at dette er en slags sånn måltegn. Les av brikken der, ja. Klarte du det? Ja, det er ikke tid. 85. Så lang arme, så tenk bøye. Takk for det. Herlig. Bra jobba. Ja, det var fint å vinne klassen i Gressmo nå. Ja, det er deilig det. Nei, ikke så veldig. Det tror jeg er omtrent tangert. Ja, det er bra. Du har innsått en kjimmer det, at jeg faktisk har vært her og fått bilder. Jeg hadde en kjimmer igjen. 21 var en kjimmer. Fikk du inspirasjon, eller tenkte du at oi, det er en kjimmer igjen? Men du var ikke halvmeter på den her. Jeg vet om det var noe bak Peder. Stoppet det for meg. Nei, jeg stoppet det. Det var noen, ja. Du ser jo da på tempo da, hvor du startet og stoppet her. Sånn du måler på. Peder har kommet på jeg tipper du er rundt 3,5 og 5. Blodsmak, ja, det er sånn spørsmål. Det var bedre forventet, egentlig. Ja.
Ja, det du ser på vanskelig I dag å få folk til mål her oppe, det nesten mulig. Det har blitt mer som buskass og kratten, og nå var det bare sånn... Vi har jo hatt to mann som har gått sånn nesten helt mot deg, og likevel har folk klart å hoppe og sprette. Ja, men hjernen litt mindre når du kommer opp på toppen. Ja, ja, jeg har løpt utenfor løpet av mye, mye enklere greier enn dette her, så jeg vet akkurat hvordan det Men hvordan man skal løse det, altså egentlig så bør man ha to folk som står og skriker bortover. Ja, for det går. En her, og en lenger bort. På vei den veien også, ja. Borti der. Ja, så det en utfordring akkurat den målgangen her. Men, veldig tørt å gjøre tid, ja. Blekke bort på beina. Nei, det var du skulle ha hatt dansesko. To av ti år så blir du klissblaut eller sette fast skoen nede I hjørnet der. For det var en godt spor her, ja. Ja. Det står transporten som leder. Ja. Det som bondbanen som han rydde og skal sette opp. Ja, ja, ja. Men den skulle gå fra Sørgang opp til Ekeberg også, men så sendte vi den søknad og sa han, ja, jeg kjører den opp til Melkland. Ja, men det noen år til. Nei, det I motsetning til når du med på motbakkeløp I Europa, hvor du liksom setter en bil og kjører ned fra toppen. Her må man komme seg ned selv. Det det fine. Ja, da altså motbakkecupen I morgenshalsen oppsett åpnet med det første løpet. Du henger med. Det skal være klar påmelding for neste løp, fagvann opp. Fra og med I morgen. Og så jo tre løp til deg. Vinner sammenlagt, det jo den som får flest poeng I hvert løp. Og da det 5000 kroner I gangbord for løplappet for vinneren totalt. 3000 for nummer 2. 2000 for nummer 3 og 15 for nummer 4 og 1000 for nummer 3 hvis jeg husker ikke. Og så jo avslutning på sendingstråp med bevertning over hele. Så da bare meld seg på. Vi skal nå vente vi bare på at vi har alle mål. Så skal vi trekke noen gavekort. Alle mål? Har du en kjapp tur nedom målet og opp igjen for å sjekke ut? Det var en som startet I hvert fall som bak. Det var en som startet, ja? Ja, som bak. Som bak? Men okay. Hvis ikke han har gitt seg. Jeg kan fikk å se til. Ja. Her kommer det en til. Kommer det en der? To til. Ja, der da. Her en med følge. En med liv. Den har gått I mål tidligere. Ja, det liv. Her kommer jeg da. Bra jobba! Veldig bra. Det åtte kullen I bowling. Nei, billiard som kommer. Veldig bra. Kom igjen. Alisa, hvilken dag? Aldri har jobbet. Jeg fikk møte av hvilken dag. Ja, det gjør du. Ulrik Einarsson, 42-30. Gratulerer. Kjempebra jobbet. Håper du liker hva heter det? Ikke sånn med at, men lakkespotter, det fint I slåen igjen her. Var det et hjelmet? Yes. Vi skal følge deg til lakkespotten her. Ja, bra. Vi ser om det bra. Ja, og vi holder litt smågodt til... Spikker du til det I siden?